run around at the speed of sound inte den här podcasten här som är en spoilercast för Sonic the Hedgehog 2. Vi snackar alltså inte om ett spel här, vi snackar om filmen som har gått på kino. Nu är det lite sånt sedan gick, men det har först mot dig Sean och så mot du Sean och så var det påskeferie. Mm-hmm. Men nu är vi klar för att snacka om Sonic filmen nummer 2. Och en egentligen. Ja, vi ska snacka lite om begge to, men ja. Mest om Sonic 2. Absolut. Så før vi setter igång så må vi virkelig få fram. Dette kom til å spoile hele filmen, inkludert hva som skjer i den første filmen, hva som skjer i den andre filmen, hva som skjer i slutten av andre filmen, og drøfte litt om hva som kanskje skjer i neste film. Så you have been warned. Så hvis du bare ved et uheld bare autospilte all denne episoden her nå, så gir vi deg litt tid til å skru av, mm-hmm. så ikke vi spoiler hele Sonic Cinematic Universe for deg, fordi det vil vi ikke gjøre. Nei. Med mindre du faktisk har sett det, for da kan vi spoile, og da kan vi snakke masse om det, og det er det vi har tenkt å gjøre. Ja, vi har da, fordi... Nå begynner vi, folkens, bare så dere klarer det. Mm-hmm. Da er ting vi er nødt til å snakke om, og jeg har gledet meg sånn til å kunne sette meg ned og bare liksom fullstendig gå inn i The Sonic-nerdheten. For skal vi begynne på slutten. Yes. Vi må nesten da. Ja. For på slutten av filmen, etter en liten rulletekst, så kommer da en ekstra scene. Skal vi bygge det opp litt? Ja, vi skal bygge det opp litt. Ja, ja, fordi det begynner da med at de leiter etter Robotnik. Mm-hmm. Fordi han jo ikke der. Han skulle kanskje vært død, men han jo ikke død. Aldri. Han bare borte. Yep. Men så fant de noen filer da. Fra 50 år siden. Og da de sa da, så begynte det litt sånn, da begynte det å krible litt hos meg. Det gjorde det. Jeg tok tak i kneet til kjæresten min. Jeg visste ikke hvor jeg skulle gjøre av meg, da de begynte med dette her. For jeg satt jo, jeg dro jo alene på kino på første gang, for å se denne filmen her. Det var ingen andre som ville være med meg. Jeg tenkte greit, jeg drar og ser Sonic. Det var... totalt 6 andre i den kinosalen. Ja, men det var omtrent samme med oss. Mm. Er det litt det som var litt synd av at det satt både folk bak meg og foran meg? For jeg visste liksom ikke hvor jeg skulle gjøre av kroppen min. Nei. Jeg hadde ingen kne å ta tak i, så jeg tok liksom tak i en stol. Og litt sånn mitt eget kne, tror jeg. For da, som de viser jo da, er jo... Ja, Carl, har du lyst til hvordan skal vi bygge opp dette her på mest? Altså, det er jo en sånn live-pod, da. Som kommer sakte opp. Mm. Er det noe vann inn, eller er det ikke det? Det husker jeg ikke. Nei, jeg tror ikke det, men det er kanskje litt sånn røyk. Ja, litt røyk og sånn. Ja. Og inni den podden, så er Shadow the Hedgehog. Det var faen med Shadow the Hedgehog. Han finnes. Det har aldri vært så vanskelig å ikke reise meg opp og rope i en kinosal før. Vi var jo kanskje 5 i min kinosal. Mm. Dette var jo noen dager etter at man hadde kommet ut. Men jeg lagde en lyd. Jeg husker ikke hva slags lyd, men det var en lyd. Jeg er helt sikker på at jeg lagde en lyd. Det var ingen som snudde seg. Nei. Men jeg tror de bare gjorde det liksom out of courtesy. For jeg tror alle må ha sett dette her. For det var veldig mye vifting av armer liksom i sånn, bare sånn overkroppshøyde. Og litt sånn, jeg tror jeg enten sa høyt, eller bare tenkte veldig høyt. They fucking did it. Ja. Og så begynte jeg å grine. Du begynte faktisk å grine. You shed the shadow tears. Det var liksom, det begynte, for jeg har nevnt det før, jeg er en veldig emosjonell person. Hvis en av mine følelses, jeg ser på meg dette som en sånn søyle, hvis en av søylene når et visst punkt, så begynner jeg å grine. Og det er uavhengig av om da jeg gleder, sinne, sorg, you name it, da begynner jeg å grine. Men jeg tror ikke jeg var bare forberedt på hvor mye jeg hadde ønsket dette her, og hvor glad jeg var for at det skjedde. Så jeg satt og sånn hulkegrein. Ha! Men det er jo sunt da, tenker jeg. Ja. Det er bra å kunne uttrykke følelsene sine på den måten. Mm. Jeg hadde jo egentlig ikke tenkt å sitte der hele rulleteksten, for jeg rekna med at etter en sånn scene så skjer det ikke noe mer. Men jeg kunne ikke gå ut, for jeg grein mer enn jeg hadde lyst til at andre skulle se. Det er sånn, hva har du sett for noe på kino? Jeg har sett Sonic 2.
Og så jeg husker da jeg gikk til bussen etterpå, så begynte jeg å tenke på det. Jeg holdt på å begynne å grine da også. Det var bare sånn overveldende, emosjonell følelse. Jeg liksom satt og nesten sånn skalv av glede. Jeg tenkte liksom, herregud, det skjer. Det skal bli en Shadow-film. Det hadde aldri i verden trodd at den dagen skulle komme, på en måte. Nei, sant? Du kan si hva du vil om de filmene her. Men nå er det faktisk 2 for 2, altså med post-credit-scene, som har fått meg til å lage lyd i en kinosal. Fått meg til å gispe høyt. Ja, ja. Og det er ikke dårlig, ass. Nei, det er ikke da. Men vi kommer tilbake til Shadow etterpå. Men ja, da. Men vi må litt videre. Det vil si vi må litt tilbake. For nå startet vi helt på slutten, og vi må tilbake til begynnelsen. Mm. Nemlig den første. Jo, hva jeg ville si. Kan jeg ta det? Ja, kjør på. Fordi at vi hadde jo bare et par dager etter jeg så i denne filmen her, så det var jo bare jeg i hele Level Up som hadde sett denne filmen. Det tok et par dager da du så den. Mm. Og da var det vanskelig. Ja, det skjønner jeg. Spesielt da når jeg skulle spille en podcast, det var jo meg og Rune og Nick den gangen, og så skulle jeg snakke om denne filmen. Men jeg innså at hvis jeg får fram hvor happy jeg er, så vil folk begynne å skjønne hvorfor jeg er happy. Ja, ok. Så du klarte ikke å være så gira som du egentlig var? Nei! Jeg prøvde å holde tilbake veldig godt. Ja, for jeg tenkte på det, for jeg hørte jo podcasten etter at jeg hadde sett filmen. Mm. Så det er sånn, Frida, jeg var litt overrasket at ikke Frida var mer gira. Liksom. Ja, men det er mest fordi at jeg tror jeg har snakket så mye om hvor glad jeg er i Sonic Adventure 2 og Shadow. Og det var jo da jeg hadde snakket på forhånd hva vi vil ha. Det er sånn, jeg vil ha Shadow. Og jeg tror at hvis jeg hadde gitt et uttrykk for på en måte hvorfor jeg var så happy, eller jeg kunne ikke sagt hvorfor, men liksom gitt det uttrykket, så tror jeg folk hadde begynt å skjønne hvorfor. Og jeg ville ikke at folk skulle bli spoilet for det der, fordi den scenen kom så ut av det blå. Ja. You're a trooper. Takk. Rett og slett. Men nå har vi spoilercast, så nå kan du endelig gi slipp. Yes. Og så var det litt at Nick var der, og Nick hadde skjønt det med en gang. Jeg tror han sa da, hva er det Shadows med deg? Jeg bare sånn, kan du ikke spoile deg selv nå? Nå har jeg virkelig prøvd å holde tilbake igjen. Ja. Alt jeg kan. Og Nick har jo fortsatt ikke sett den. Vi har drivet og ventet på Nick. Men Nick har fortsatt ikke fått komme seg på kino. Nei. Så Nick, når du hører den her og har sett den, så håper jeg at du forstår hvorfor jeg prøvde å holde litt tilbake igjen i podcasten. Ja, og hvorfor vi drev og maser om at du måtte se den. Ja. Åh, jeg var så redd for at du skulle vente så lenge, for at han kom ikke ut i USA før en del dager etter han hadde vært i Norge. Så jeg var så redd for at du skulle bli spoilet i dag den kom ut i USA og begynte å bli liksom spredt på internett. Mm. Så jeg er veldig glad for at du fikk sett den unspoiled. Det måtte være en prioritet, rett og slett. Mm. Så det var faktisk min siste dag på Sinsen. Det var da jeg dro på kino med Martha og så Sonic. Fin avslutning på Sinsen. Det var det. Ja. Da kan vi gå tilbake til starten, jeg beklager. Da går vi tilbake til starten. Fordi vi må først si kjapt da, hva vi syns om den første filmen, synes jeg. Ja. Mm. Hva syns du om Sonic 1? Jeg så jo Sonic 1 med deg, jo ikke da? Jo, vi så det på Discord. Ja. Ja, på Discord, jo, men da stemmer det. Jeg og du og Martin så den på Discord. Mm. Hadde du sett den allerede da? Ja. Ja, mm. Jeg må si at jeg synes den første Sonic-filmen er en overraskende god film. I den grad at jeg ikke forventer noen ting. Og ble positivt overrasket. Ja, for det var litt sånn for meg også. Mm. Det begynte jo dette her med den der forferdelig stygge CG-Sonicen som dukket opp i den første traileren. Fy faen, det er så stygg den er. Ja, den var grusom. Men det var jo på en måte der lista lå, da. Mm. Men jeg også ble overrasket av liksom, dette er en faktisk helt OK-film. Mm. Det er jo en barnefilm, liksom, og det var mye humor som ikke helt landet og en del sånne ting. Men jeg synes jo, for å være en Sonic havner i vår virkelige verden-film, kunne den vært veldig, veldig mye verre. Ja, Jeg synes jo han her, jeg håper jeg sier sidekicken til Sonic. Og nå snakker jeg ikke om Tails, men han her, han her, ja, er det han heter? Ja. Han er sånn... Human Man. Human Man? Yes. Han er den mest discount-actoren. Altså, han på en måte, han ligner på en annen. Chris Pratt. Ja, han ligner på Chris Pratt, det er sånn det. Ja, han er litt sånn bootleg Chris Pratt. Ja. Og han, jeg synes, jeg har, altså, nå etter to filmer så har jeg fått litt santen for han. Men jeg føler at han er satt der for at du skal ha en human å forholde deg til. Ja, jeg tror han finnes fordi resten av verden var ikke klar for en Sonic-film. Nei. Men nå er verden klar for en Sonic-film. Ja, fordi at jeg føler den første filmen var helt sånn, helt klart en sånn, la oss se om dette går. Mm. La oss se om folk er klar for litt Sonic.
Så det var på en måte litt Sonic, mest folk. Robotnik var mest Jim Carrey. Men han var også for, han var for glatt. Og for ja, super agent. Liksom, ja, sånn svart sleik og sånn liten bart og litt mer sånn hemmelig agent enn en full-on supervillain. Mm. Så de var veldig forsiktige, følte jeg, i den første filmen. Og det kan være at det var litt lurt. Kanskje. Mm. Det gjør det litt ekstra gøy da, at de nå i Sonic 2 bare har tatt mageplask og liksom bare kjørt rett ut i alt av Sonic lore. Yes! Og da er jo, for nå er jo Tails er på plass, Knuckles er på plass, Robotnik har litt for lenge vært på soppplaneten og blitt sprø og grådbart. Skikkelig bart. Ja. Sånn antennebart liksom, sånn ja. Skikkelig spillbart. Sånn som man burde ha. Ja, men det er litt gøy å se også i løpet av filmen, i løpet av Sonic 2, så utvikler den barten seg. Ja. Den har en character arc, bare den barten hans. Den begynner som litt sånn bustete. Ja. Og så blir den mer og mer sånn animert, og mer sånn definert og spiss, sånn som den ja. Er i spillet. Mm. Så du får jo faktisk en sånn der, du kan nesten lage en sånn storyboard av fra og til. Ja. At det er liksom the origins of Robotnik-barten. Det er veldig kult. Ja. Jeg synes de har gjort mye bra med Robotnik, altså. Og det er jo helt klart, det er fortsatt Jim Carrey som er her, men dette føles mer som en spil-Robotnik. Ja. Det gjør det. Det gjør det. Robotnik er tilbake igjen, og Tails har dukket opp. Master Emerald. Robotnik må rømme fra denne soppplaneten, så han bygger jo en sånn der svær contraption-ting. Han har også en stein som han kaller for Stone. Ja. Og det er litt sånn apropos det, da. Så jeg setter litt, jeg vet ikke helt hva jeg synes om alle de birollene i de filmene her. For det er ganske mange human characters. Men det er noe litt gøy med det der homoerotiske forholdet mellom han og Stone. Jeg synes Stone er så fint. Og nå snakker jeg ikke bare om, nå snakker vi ikke om Stein Stone, vi snakker om Baristan Stone. Baristan Stone, som er, han blir jo behandlet ganske dårlig av Robotnik, men likevel er han veldig fan. Ja. Og så er det sånne hint av og til om at Robotnik egentlig er ganske glad i han også. Mm. Så det er litt morsomt. Det er ikke et veldig sunt forhold, men det er ganske morsomt. Og så er aktoren til hans Stone er så ivrig på Twitter rundt den Sonic-filmen. Det er skikkelig koselig. Ja, er det? Ja. Ha, ja, det er gøy. His role of a lifetime. Ja. Men ja, Robotnik har laget Giga Contraption. Vi kommer seg tilbake igjen for å selvfølgelig ta ut Sonic. Mm. Men så blir hun invadert av noen sånne aliens. Jeg kjente ikke igjen de fra noe sånn Sonic-relatert. Nei, ikke jeg heller, men det er så mye Sonic lore. Ja. At da er litt, jeg har ikke helt full kontroll. Nei, det kan godt hende en eller annen spin-off som ikke jeg har spilt heller, som disse aliens har dukket opp. Men så kommer jo Knuckles. Så kommer Knuckles. Yes. Som er spilt av ingen ringere enn Idris Elba. Idris Elba. Som er en altfor god match. Ja, det er en veldig sånn ny Knuckles, en ny tolkning av Knuckles. Mm. Men jeg synes det funker. Han har alltid vært litt sånn dum, men nå er han litt mer sånn buff-dum, og det funker jo på en måte det også. Ja, jeg synes innimellom at han kan kanskje bli litt mye I am warrior, and therefore I do the things I do, you weird little hedgehog thing. Jeg synes at det er kanskje litt voldsomt, og jeg gleder meg til han blir mer buddy Knuckles. Ja, for jeg er spent på om han kommer til å fortsette å være litt sånn der stoic warrior. Mm. Som snakker om base of ball og sånne ting. Ja. Eller om han begynner å liksom bli litt mer modern etter hvert. Ja. Han skal jo få en tv-serie, Frida. Ja, jeg vet da! Hva skjer med den? Nei, da... Det er liksom... Hvor blir den satt? Blir han satt før eller etter dette? Ja, det er jo spørsmålet. Kommer det å være i hans verden? Som også er Sonic sin verden, for det er jo liksom The Echidna Tribe og Sonic sitt folk, som han driver jo kriger og sånn. Med The Owls. The Owls. De heller var ikke med i Sonic. Nei, fordi Sonic er jo her opptatt av en ugla. Ja. Det var litt rart i den første filmen, husker jeg. For den ugla var jo ikke fra noe. Nei, men jeg tror noen måtte gi Sonic en backstory som er mer enn bare han finnes. Ja. Men i tegneserien, at dette er sånn back in the day. Ja, for der har du mer kontroll enn meg. Ja, for der hadde Sonic en onkel som het Uncle Chuck. Uncle Chuck, og han hadde en hund. Ja. Men, og han var liksom bare en Sonic med bart. Ja. Men så kom Robotnik da.
og robotifiserte både Uncle Chuck og roboten. Nei, og hunden. Å nei! Så det er en ganske sånn tragisk historie. Men det funker jo ikke her, da, fordi da finnes jo ikke roboten ikke ennå. Så jeg skjønner at de måtte gjøre noe annerledes. Ja, ja, ja. Jeg bare googlet Sonic Uncle Chuck. Det er literally Sonic med en bart. Og øyenbryn. Og øyenbryn, ja. Ja. Dette, jeg visste ikke hva jeg forventet. Og det var på en måte både dette og ikke dette. Ja, ok. Kult, ja. Jeg kan se. Men det er mye å ta, da. Men det er jo ikke samme canon, da. Fordi Sonic-tegneserien er noe helt annet. Ja, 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 ja. Sånn egentlig. Men de kunne jo mixe og matcha litt, kanskje. Absolutt. Mm. Men det har vi kanskje ikke snakket om ennå. Men for de som finner den spoilercasten her og ikke vet hvem vi er, ja. så kanskje vi skal si litt om vårt forhold til Sonic. Hvorfor vi sitter og lager den spoilercasten her. Da kan vi gjøre. Vil du begynne? Jeg kan begynne. Sonic the Hedgehog var et av de første spillene jeg spilte. Jeg vet ikke helt hva som var sånn definitivt, men vi hadde en Sega Mega Drive. Og det var enten da, eller et... Mickey Mouse Castle of Illusion, tror jeg det er. Men det var de to første spillene jeg spilte om. Ja. Så selv om vi har en del år mellom oss i generasjonen, ikke helt generasjon da, men for sånn millennium spiller jeg to. Jeg er ikke så gammel, men... Nei, men det er liksom, det er vel sånn 6 år mellom oss, så er det fortsatt det der vi begge to startet. Mm. Men det var der, Sonic stoppet litt der for meg i en del år. Før jeg kom tilbake til det for fullt. I Sonic Adventure 2. Yes. Og, nei, og jo, det var jo noe mellom det. Kanskje var det, nei, for Sonic TV-serien må ha kommet etterpå. Sonic X, som er basert på Adventure 2. Yes. Ja, stemmer. Så Sonic Adventure 2 har jeg spilt så ekstremt mye at jeg er glad at jeg ikke får opp et timeantall på Gamecube min. Det er litt fordi at den første save-filen min ble korrupt. Aha. Og for sånn. Så da spilte jeg dritten ut av, og derfor har det gått nesten slag i slag. Med oppturer og nedturer. Ja, for det har du fått med deg, vil jeg si. Ja, det har jeg fått med meg. Så absolutt. Så har jeg også i senere tid spilt litt Sonic på Game Boy Advance. Og jeg spilte ikke Sonic Heroes, det fikk jeg aldri. Det ønsket jeg meg veldig, veldig lenge. Men ellers så har jeg på en måte hatt mesteparten oppover. Og har vært en veldig optimistisk Sonic-fan. Som har slitt meg gjennom veldig mye av Secret Rings og Night of, jeg håper å si, Dark, Black Knight. Ja, Sonic and the Black Knight. Fordi de har litt bra ting for seg, sånn innimellom alt dritten. Og spilt veldig mye de gode delene av Unleashed og Colors. Og så har jeg egentlig bare fortsatt derfra. Så jeg har jo mest mitt forhold til Sonic. Den Sonicen jeg kjenner, er den litt... ikke arrogant nødvendigvis, men den veldig selvsikre Sonic Adventure-Sonicen. Ja. Ja, fordi jeg fulgte jo veldig tett de Mega Drive-spillene. Jeg var jo 100% en Sega-kid. Jeg hadde en onkel i Brio som satsa på Sega. Og fikk jo da en sånn vennepris, barnepris, på en Mega Drive. Og da fikk jeg jo Sonic 1, og etter hvert Sonic 2. Fikk tak i Sonic 3 og Sonic & Knuckles, som kombinerte seg til ett spill, og ble Sonic 3 & Knuckles, som er det beste spillet. Eller var i hvert fall det beste spillet. Og de spillene spilte jeg i hjel. Jeg tror Sonic 3 så har du sånn 10 saves bortover på en meny, og jeg hadde 100% på alle. Oi! Det var også noen jeg slettet for å begynne på nytt. Da er jeg dedikert. Ja, så det er sånn, jeg spilte det på en sånn måte som bare barn spiller spill, på en måte. For de blir ikke lei. Og så i barnehagen så var jeg han som tegnet Sonic. På barneskolen var jeg også han som tegnet ganske mye Sonic. Og så etter hvert så begynte jeg liksom, ok, nå burde jeg kanskje roe meg litt. Fordi det er ikke så kult lenger. Ja, for da tok jeg var den som tegnet Sonic på ungdomsskolen. Ah, ok. Mm. Så du tegnet Sonic mens jeg ikke tegnet Sonic? Ja. På en måte. Ja. Og så skjønte jeg at, ok, kanskje jeg må begynne å... vise interesse for litt sånn kulere, voksnere ting. Så jeg prøvde på det i noen år, og så gikk det en del år, og så kom liksom Sonic Adventure 2 og sånn. Men da var jeg på en måte litt, da følte jeg meg litt ferdig. Men så gikk det noen år til, og så bare, da er det ganske gøy å spille Sonic da. Mm. Og så endte jeg opp med å kjøpe Sonic Adventure 1, da det kom en sånn remake-versjon av det. Og så bare, shit, det er sånn Sonic er nå. Oh my god, det er faktisk ganske gøy. Så da fortsatte jeg igjen da. Jeg hadde et lite opphold etter Mega Drive, og så var jeg tilbake på Sonic-kjøret. Mm.
Så jeg fikk jo med meg O6 da det kom. Fikk med meg Unleashed, både positivt og negativt. Sonic Boom anmeldte jeg jo for VGTV. Ja, det var da dere sto på toppen av VG-bygget og så på solnedgangen, var det ikke? Jo, og så var det jo, jeg husker jo den gangen, første gang jeg googlet Sonic. Det var litt skummelt. Da kom det mye rart. Du opplever mye rart av å ha vokst opp med Sega og Sonic-spill. Du gjør det. Jeg har vært veldig forsiktig med å bevege meg ut på DeviantArt. Ja, det er der jeg... Jeg trenger ikke alle delene av Sonic-fandom, men det gjør jeg ikke. Nei. Men de som er glad i de delene, dere kan bare holde på. No judgment. Det bare er, det er ikke for meg. Same. Det som er for meg, det er Sonic Adventure 2. det er, bare siden vi snakket så mye om Shadow i sted, hvorfor det er så stort for meg, så vil jeg kanskje bare sånn, fordi jeg ikke tror jeg sa det i sted, nevne hvor mye det spillet har betydd for meg i oppveksten. Sonic Adventure 2 var et spill jeg spilte veldig mye i en periode der ting var litt vanskelig. Jeg sleit med angst på barneskolen, og en av de tingene som på en måte fikk tankene mine over på andre ting i stressede situasjoner var Sonic Adventure 2. Så da, det er derfor det står litt sterkt hos meg, uansett om det spillet har ganske mye mindre gode ting ved seg, så er det et veldig nært og kjært spill for meg. Og der er jo Shadow the Hedgehog. Ja. En av the main characters. Og Sonic er dritkul. Han er så kul. Ja. To the planet as cool as blue as me. Yes. Ja, nei, fordi det forholdet du har til Adventure 2 er nok litt det jeg har til de gamle. Var jo ikke den mest populære kiden på barneskolen, for å si det mildt. Så det ble liksom litt sånn, jeg tror det var nok litt en sånn escape for meg også. En escape from the city. Og spille disse gamle spillene mens jeg ikke var på skolen. Ja. Man skal ikke undervurdere hvor mye spill kan ha å si, uansett. Liksom. Nei, nei. Jeg har jo fått spilt opp igjen. Eller ikke opp igjen. Jeg har fått spilt Sonic 2 og 3 & Knuckles i senere tid. Jeg har jo da. Sånn at da satte jeg jo veldig pris på i den filmen her. For her er det veldig, veldig, veldig mange hint og easter eggs, hvis du nesten kaller det. Eller callbacks da, til de spillene. Så dette er en interessant film, fordi det er helt klart både rettet mot yngre audiences nå, men også til oss som har spilt disse spillene. Så det var veldig kjekt å se fra foran meg på i kinoen, så var det en liten kid som var der sammen med faren. Og etter filmen var ferdig, han bare sånn, ja, det er Shadow som var der. Jeg bare sånn, ja, det var Shadow som var der! Det var det! Det var det! Men det er litt gøy, fordi den filmen her var på en måte min ultimate Sonic-film. Med mine spill på en måte, de spillene jeg setter høyest. Men neste filmen blir jo din ultimate Sonic-film. Åh, den må bare bli bra. Jeg håper bare de går sånn all in. Men ok, vi skal snakke mer om neste, hva vi tror i neste film senere. La oss holde oss litt til den her, så vi slipper å skjeie helt ut på den litt strukturerte oppsettet vi har på podcasten. Den semi-strukturerte podcasten. Yes. Det kan vi gjøre. Ok, yes. Nei, fordi den første Sonic-filmen var jo en film med Sonic, mens den andre Sonic-filmen er en Sonic-film. Ja, absolutt. På et helt annet nivå enn den første var. Ja, ja, da var liksom, da var bare en test da. Jeg liker også veldig godt at det, noe av det første som skjer i hele filmen, det er at menneskene bare går. Ja. Det er sånn, vi stikker fra filmen, kan du bli en hjemme? Yes. Bare yes. Jeg satt jo og tenkte på det underveis i filmen, da du hadde nevnt på forhånd at du hadde sett noen anmeldere mene at det var litt mye Sonic. Ja, litt lite mennesker. Ja, hva i alle dager var det for noen folk som har ment det her? Det er sikkert en sånn der Mario Kid, vet du. Ja, men jeg synes nesten fortsatt det var litt mye folk. Ja, for de er ikke helt ute av filmen. Nei, for de har jo et B-plott. Ja, de er på Hawaii. Og det er et bryllup. Og det er jo rart å kutte fra Sonic og Knuckles og Tails og et 100% sånn Sonic-eventyr til disse menneskene som du på en måte har glemt for hver scene at det er med i filmen. Ja. Det er litt rart. Det er en rar balanse. Jeg synes noen deler av det var... Det er ikke helt teit, dette her. Altså, jeg synes noen av delene av dette her The Human Plot er litt gøy. Ja, det er ikke nødvendigvis kjempebra, men det er litt gøy. Litt gøy. Jeg har tenkt å spørre deg hva du synes om hele den bryllupssekvensen og den storyen der. Jeg skulle til å si, jeg skal ikke spoile, men vi er her for å spoile. Det er vi. Når da han her, human man, fikk ringen av Sonic,
Og så skulle han se på ringen til de som skulle gifte seg. Yes. Så var jeg sånn, nei, jeg vil ikke dette. Kan vi ikke ha... Han kommer til å kludre det til. Han gjør det, og så kommer noen til å bli sendt til soppplaneten. Åja. Så jeg var veldig glad for at ingen ble sendt til soppplaneten. Fordi at jeg var liksom, å nei, skal det bli et sånt plott? Jeg synes, da ble jeg litt sliten. Jeg ble litt sånn, å nei, dette vil jeg ikke. Mm. Men... Og denne halen bare sånn, jeg må ha kjøp på ringen din. Når han skal prøve å avbryte dette bryllupsgrannet. Da er det sånn, kanskje du bare sier, du har feil ring. Her er ringen din. For jeg følte han bygde det opp unødvendig mye. Ja, det var en sånn ting som bare kunne blitt løst med bedre kommunikasjon. Ja. Som mange ting på film. Mm. Og så er det jo spesielt dette med at hun der som skal gifte seg, hater fyren fra før av. Det hjelper jo ikke. Men da kaoset som dukker opp, da det viser seg at dette bryllupet er bare en setup sånn at Gunn kan komme nærmere Sonic. Yes! Der er jeg med! Da var det verdt det. Ja! For det liksom retroaktivt bare redda hele den storylinen. Det gjorde det. Hvertfall for meg, og det er så gøy at det er sånn de introduserer Gunn. Også at, de faktisk kaller det Gunn. Her ja, for de som ikke vet det, så er jo Gunn militære i Sonic Adventure. Jep. Universet. Og det er faktisk den ene vitsen, tror jeg, i filmen som jeg lo høyt av. Det var når det viste seg at alle var agenter. Ja. Liksom brudgommen, veldig mange av gjestene. Og når presten åpna Bibelen, så var det en sånn liten pistol inni der. Ja. Det var gøy. Det var faktisk gøy. Og det var kjempegøy. Og så sint så hun der bruden ble. Hun var jo, jeg likte hun også etterpå, når jeg på en måte hun bare kunne få ut sinnet sitt på andre ting. Da var det greit. Jeg tror jeg sa det til kjæresten min da vi hadde sett filmen etterpå, at det var på en måte en kjærlighetshistorie fortalt like fort som Sonic. Yes. På en måte. Det er da først dette bryllupet. Du vet jo ikke hvem han er engang, han bare er noen kjekk fyr som skal gifte seg med henne. Veldig beefcake. Og så er han en agent. Mm. Veldig, veldig beefcake. Ja. Litt sånn, hva kaller man det? Litt sånn der glatt, chiseled mann. Yes. Og så skal de gifte seg, men så er han en agent, så han forreder hun. Hun blir sinnet, og så kjører hun ned med en sånn golfkart. Ja. Og så tror hun at han dør, men så har han bare landet på en iskultur og sånn. Mm. Og så tilgir de hverandre, og så er de kjærester, så er de forelsket likevel. Ja. Det går så utrolig fort. Det er om to scener, så har de fortalt hele den historien. Ja, det var egentlig veldig, det var litt sånn fint at de fant hverandre likevel. Men altså, det var kaoset med at alle er agenter, absolutt alle er agenter. Det var akkurat da jeg trang. Ja. Og det er sånn, det er det nivået av absurd de scenene her burde ligge på. Mm. Det burde liksom være, det burde være enda litt teitere enn du forventer. Ja. For da blir det gøy. Mm. Jeg trenger en president i en limo som snakker med Robotnik in Space. Ja, vi må ha sånn med presidenten type. I neste film. Ja, vi må da. Åh, se for deg Sonic the Hedgehog, The Movie 3, starring Joe Biden. Noen må sprenge månen. Ja, nei, men da har vi egentlig oppsummert hele human-arken. Ja, det skjer ikke så mye mer med menneskene. Nei. Det er en siste ting, men det kan vi vente med litt med. Ja, da kan vi gjøre. Fordi at hvis vi da spoler tilbake igjen til plottet her, for Robotnik får med seg Knuckles, for Knuckles vil ha tak i The Master Emerald. Ja, for den hadde blitt gjemt fra Echidna-rasen fordi uglene hadde tatt den. Ja, for uglene skulle passe på han. Fordi at han er for powerful. Stemmer. Men ekidnerne vil også, så det er på en måte uglene og ekidnerne har alltid bare slåss om å ha den. Og den som har gjemt han er selvfølgelig uglo som har passet på Sonic. Som har gitt Sonic the key, på en måte, til å finne. Ja, fordi Master Emerald og Chaos Emerald er samme ting i det universet her. Den er litt spicy, men det er god til da. For det pleier ikke å være sånn, sant? Nei, jeg ble litt usikker når de begynte å snakke om det. Men jeg tror det er separate ting, for det finnes egentlig, i hvert fall ifølge liksom The Old Old Games, da, så finnes det sånn 7 Master Emeralds også. Ok. Og det er sånn du får Hypersonic. Men de har kanskje ikke... Jeg tror de har liksom retconnet det litt. Mm-mm. Siden ikke det har vært noe Hypersonic senere. Ja. Nei, for jeg vet jo at det er på en måte... Fra Sonic Adventure 2, så er det både en Master Emerald og Chaos Emeralds. Sant. Ja. Men så lenge... Så lenge det ikke vil skape problem for resten av historien, så godtar jeg da. Ja. Da går greit. Det er på en måte, det handler jo bare om at det er en McGuffin i stedet for to. Mm.
Så det på en måte ryddig, kanskje. Mm-hmm. Så i hvert fall, de skal ha tak I Matt Remerald. Tails kommer til Sonic fordi at Tails har stalket Sonic. Ja. Ja. Han har det. Han har det. Ja, for han plukket av det signalet fra da Sonic var ensom på baseballbanen. Ja, stemmer da. Og siden da så har på en måte Tails bare fulgt Sonic med sånn cam. Og bare blitt fanboy og litt sånn intrusiv. Ja. Men han veldig søt da. Han veldig søt. Han veldig søt. Det gjør det litt mer greit på en måte. Så Sonic og Tails skal få tak I The Master Emerald før Robotnik og Knuckles gjør det. Yes. Fordi at det litt synd om liksom a gem containing the ultimate power komme I hendene til Robotnik. Men I hvert fall så drar de til Russland. Ja. Eller til Sibir. Er det Russland? Ja, det Sibir det rart, ja. Ja, det Sibir. Og så det et dansenummer. Så det et dansenummer som tar veldig av. Ja, det veldig langt. Ja. Og så begynner jeg å mistenke at alle sånne animasjonsfilmer med litt sånne animerte, wacky figurer må ha et tullete dansenummer. For jeg aldri har sett en animert barnefilm som ikke har det. Nei, men de tenker at det gøy nå. Ja, kanskje. Det kan enda fordi animatører veldig glad I å animere dansing. Ja. At det sånn, ok, så skal vi få en dansing I den filmen her. Nå har vi laget en kul 3D-modell. Nå skal vi få den til å danse. Yes. Og det da når du får den der koselige scenen med Sonic og Tails. Ja. Hvor Tails liksom legger halene over for å varme Sonic. Det var veldig koselig. Ja, og den så koselig. Det var veldig koselig. Åh. Men de kommer seg til dette tempelet, og så vet de at de da skal selvfølgelig til Hawaii. Men hvem dukker opp? Det Robotnik og Knuckles. Og så blir det snowboarding. Så blir det snowboarding, og dette jo fra rett ut av Sonic 3. Mm-hmm. Ice Cap Zone. Mm-hmm. Og så, etter hvert da, Master Emerald lå jo under vann. Ja, så I det der tempelet. Ja, så den stiger jo opp fordi vannet deler seg. Mm-hmm. Som en sånn bibelsk ting. Ja. Og så kommer da det tempelet opp, og det jo Labyrinth Zone fra Sonic 1. Det jo da. Det jo faktisk det. Mm-hmm. Og jeg bare sånn, nå kommer Sonic til å drukne. Ja, og det skjedde nesten. Ja, det skjedde nesten. Det var egentlig litt... Ja. Det eneste som manglet der, det var den musikken. Ja, jeg forventet egentlig musikken på det tidspunktet jeg gjorde. Sånn orkestrert versjon av angstmusikken. De finner I hvert fall... De kommer til den labyrinten som Robotnik og Knuckles kommer først til og bare brute force seg gjennom. Og så kommer Sonic og bare... Hvorfor var det ingen som sprang opp på? Tenkte du på det? For den labyrinten, de kunne jo bare gått opp på labyrinten I stedet for å gå gjennom den. Ja, det sant. Ja. Ja, for Tails kan jo fly. Ja, og da kan du egentlig Robotnik også med alle tingene sine. Det sant. Ja. Kanskje de bare, det ville vært for lett. Ja, jeg tror det. Så de ville løse det ordentlig. Men Master Emerald pluss Robotnik er like sant. Da hadde jeg ikke trodd. Nei, vi har aldri sett Super Robotnik. Nei. Det nytt. Mm-hmm. Jeg visste ikke at det gikk an. Nei, ikke jeg heller. Han ble jo helt sånn der intens og litt tom. Han ble veldig sånn, ikke sånn tøysete, men veldig sånn direkte igjen. Ja, han ble litt mer sånn menacing på en måte. Ja. Og så ble han gikk fra å være rød til å være grønn. Mm-hmm. Det komplementærfarger? Eller hva det heter? Ja, kontrastfarger. Kontrastfarger, fordi Supersonic også en kontrastfarge. Det sant, da du vet det. Så alle de som blir sånn super, de blir kontrastfarger, har du lagt merke til det? Nei, da har jeg ikke tenkt på. Det samme med Shadow som blir sånn helt hvit. Ja, ja, ja. Så det litt morsomt. Det må jeg tenke litt igjen på. Ja. Ja. Det så mange sånne ting de på en måte bare har catchet. Men, Men han bygger jo da roboten fra Sonic 3. Og 2. Og 2, ja, yes. Den massive sånn death-roboten. Den som ikke har noen hals. Ja, den som bare er liksom, det et egg nesten bare med hodet på toppen. Yes. Som toppen av eggeskallet, liksom. Mm-hmm. Og det var sånn så fort han begynte å bygge noe I den tornadoen, så visste jeg hva som kom. Oh. Da lente jeg meg over til Marte, som jeg sikkert har gjort flere ganger I løpet av den filmen, og bare, nå vet jeg hva som kommer. Ja. Og så var det. Og jeg tror det enten på et tidspunkt her, eller I labyrinten, eller i Snowcap Zone, at Sonic tar et hopp, som litt sånn weird, og så et måte peker han på... Ja, er ikke det en del av den dansen? Ja, da det en del av dansen! Ja. Og da tar han jo Sonic Adventure posen. Mm. Så her har de har virkelig blandet inn så mange ting her. De har det. Det så mange winks.
Ja. Sånne små, sånne søte hint. Sånn, vi ser dere, vi vet hvem som kommer til å se den filmen her på kino. Ja, ja. Men vi må også nevne at Sonic og Knuckles blir jo venner. Ja. Fordi Sonic blir jo venner med alle rivalene sine, sånn er det alltid. Ja, ja. Og det er jo fordi han er så selfless og tar vare på Tails og redder Knuckles fra drukne, at Knuckles da snur og blir kompis. Ja. Og det irriterende er at Sonic og Knuckles blir jo nesten venner litt tidligere i filmen. Ja, men så skjer det noe. Det skjer en misforståelse. Ja, og han bare sånn, å du er betrayed, du betrayer meg og du også, og så blir han sint igjen. Jeg bare sånn, nei, men kanskje dere bare snakker sammen. Ja, dialog. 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 Tenk så mange ting som kunne fikses med dialog. Ja, tenk. Ja. Tenk det. Men nå er de venner, så da er det kun Robotnik som står igjen. Og det ser ganske mørkt ut, fordi Death Egg Robot er ganske skummel. Det er en sånn kaiju, sånn massiv sånn der robot-Godzilla-skapning. Ja, ja. Så, som flyr rundt i en skog. Det er vel på Green Hills, er det ikke det? Der hvor de bor? Jo. Jo, de har kommet tilbake til Green Hills, for der er de litt tilbake på den her, der som Stone, Agent Stone har coffeeshoppen sin. Ja, The Mean Bean. Ja, The Mean Bean. The Mean Bean, er veldig søt. Veldig søt referanse. Ja. Han lager den der kaffearten sin med han og Robotnik også. Ja. Ja. Jeg håper litt på en sånn redemption arc for Stone. Jeg håper da. Men jeg føler liksom at han... Jeg har... Altså, han har gjort en så god... En så god rolle likevel at jeg på en måte... Jeg trenger bare mer av han. Ja. Jeg vil se hvor det forholdet går. Ja. For det er så fascinerende. Det da. Sånn, hva er det de bygger opp mellom Robotnik og Stone, liksom? Men ok. Ja, for de skal jo ta ned... Big Bad Robot. Og da... taper jo først Sonic nesten kampen, mens Tails og Knuckles driver og slåss på innsida, hvor Tails lager masse hologrammer av seg selv, som de også foreshadowet i den dansen, så det var en liksom kul ting. Nei, ikke sant? Litt sånn der, etablerte det på forhånd, det er bra. Og så sier Knuckles, I am also a hologram, det er så veldig morsomt. Ja, for da er han jo ikke. Han er ikke det. Og så gjør han det han gjør i starten av Sonic 3, med at han slår the superpower ut av Robotnik. Det er sånn er det å være Knuckles de er kid nå. Ja, men så går det nesten gærent. Fordi Sonic blir skadet. Og så kommer da Tom og kona. Husker ikke hva hun heter i farta. Human Lady. Ja, The Lady. Og så kommer de liksom i en sånn bil, plukker den opp, og så kommer den bort til The Chaos Emeralds. Og så ser det ut som de dør, fordi han er i ferd med å tråkke på dem. Ja. Men så Super Sonic. Så blir det supersonic. Så blir det supersonic. Tenk at det ble supersonic. Ja, tenk det. Ja. Jeg hadde et håp i første filmen. Ja. Så skjedde det ikke. De måtte gjøre det i Sonic 2. Jeg hadde nesten glemt ut at det var en ting. Og så plutselig bare sånn, å shit, nå er det supersonic. Og så ble det supersonic. We going. Da, we going. Da ble jeg veldig, veldig glad. Jeg likte det shotet, hvor han liksom skal slå supersonic, og så bare stopper armen. Det er sånn, ingen reaksjon. Ja. Det var badass. Det var sånn Dragon Ball Z badass. Ja. Det er, altså, Super Sonic er jo bare litt sånn Dragon Ball scene. Det er jo da. Det er nok en direkte rip-off. Alt er skapt on the shoulders of giants, som det heter. Det ender jo da med at Sonic vinner. Og bare dytter Robotnik utenfor. Ser ut som han faller til sin død, men han gjør jo selvfølgelig ikke det da. Han gjør jo ikke det. Og så summoner Sonic en chili dog fra himmelen. Ja, fordi at det er vel på det tidspunktet her at Knuckles sier at dette er ikke den Sonic dere lenger husker, for nå har han blitt en gud type ting. Og så tenker jeg sånn, å nei, vi mister Sonic, men kanskje vi mister Sonic. Og så summoner han chili dog. Ja, det var vel Sonic allikevel. Det var Sonic hele veien. Ja, you can't break the Sonic. Nei. Og så kommer et øyeblikk som jeg er veldig spent på hva du tenker om. Ja. Fordi... Sonic kaller Tom for dad. Ja, nei, jeg vet ikke helt om jeg liker dette. Nei, for det følte jeg ikke var etablert frem til nå. Nei. Jeg følte de var buddies. Ja, de er buddies. Og så ble han plutselig en sånn pappafigur. Ja, fordi at jeg føler... Jeg tror det er fordi at Sonic i Sonic Adventure 2 er så mye mer voksen. Alle karakterene der er liksom voksne. Så ja, det er noe, jeg tror de er teenagers, men de er på en måte... Ja, de er jo da, men de er på en måte, de er ikke kids. Nei. Og med en gang han kalte Tom for dad, så ble det liksom at, skal disse tre være kids og hans? Hvor gammel skal sånn? Ja, det er litt rart.
Nøkkelseler ikke... er på en måte ikke noe barn. Han er Idris Elba. Nei, sant. Hvordan høres han ut når han er voksen, hvis han høres ut som Idris Elba når han er barn? Ja. Å nei, så jeg... Kunne ikke de liksom sagt at we're family, eller et eller annet? Mm. Men det liksom en gang da blir dad, så blir det sånn... Da følte jeg at det der er gapet. For altså, det er helt tydelig at Tom syns at Sonic er ekstremt uansvarlig. Og at han oppfører seg ganske ridiculous. Men jeg har bare tenkt, det er bare sånn Sonic er. Men med en gang du på en måte setter det der dad-son-stempelet på deg, så blir Sonic bare en kid. Mm. Og det blir på en måte all, at han er så energisk og uforutsigbar og sånt. Da blir bare, da blir ikke fordi han er Sonic, da blir fordi han er en kid. Ja, det er sant. Og så er jo da, ja. Sonic og Shadow er jo på en måte, om ikke like gamle, så ser de i hvert fall like gamle ut. Mm. Så er da Shadow en kid? Ja, for da blir litt sånn, for altså, nå sier jeg ikke at ikke voksne folk kan kalle fedrene sine for dad. Men det er på en måte måten Tom og Damo snakker om Sonic også, er på en måte helt tydelig at de ser på han som en unge. Ja, det er litt rart. Det da. Det er noe, det er en sånn liten mismatch der. Mm. Jeg leste ikke dad ut fra det forholdet der. Nei, så, men jeg mener jo at vi kan jo begynne, hvis vi bare faser ut Tom ja. litt, enda mer, at han bare blir hjemme neste film. Ja, han blir sendt til Hawaii, men han tar ikke med seg ring. Ja, og så drar med til space. Ja for vi må jo til verdensrommet. Vi må til space. Det er to filmer, og jeg har fortsatt ikke vært in space. Nei. Altså, Sonic 2 The Game var in space. Ja. Så, Sonic 1? Hvor er Star Zone? Starlight Zone? Ja. Det vet jeg ikke om er etablert. Nei, det er, ikke helt, nei, det er kanskje ikke helt space. Nei, jeg tror ikke det er helt space. Jeg bare tenkte at det var litt space. Men i Sonic 2 så hopper jo Sonic på flyet til Tails, og så flyr de til space. Mm, det er sant. Og der har Robotnik en base. Og det har de ikke gjort i filmene. Death Egg. Death Egg, ja. Det er jo Death Star med en bart. Kanskje, ja. det er på grunn av rettigheter at ikke de har gjort det. Da kan være. Men da har vi vært gjennom basically mesteparten av historien. Jeg tror til, da. Til filmen. Og mm-hmm. det ender jo da med at Sonic, Tails og Knuckles spiller Base of Ball. Og så skal de kjøpe is. Så skal de kjøpe is. Ja. Så holder de på å glemme kofferten med Master Emerald. De er ikke så veldig ansvarlige med the Ultimate Power, altså. Nei, men de tok han med seg. De gjorde det, de gjorde det. Ja. Og så kommer post-credits med Shadow post-credit. The Goddamn Hedgehog. Med, ja, fy faen det. Og jeg sitter og tenker på liksom, hvor djupt går de? For jeg vil at de skal gå all in. Ja. Jeg føler at Sonic 2 var det er på en måte, det er sånn til hoften det. Okay. I Sonic. Kanskje litt til. Ja, jeg føler at det er ganske dypt ja. Ned. Ja, ok, det er litt lenge. Du har kommet til sånn... Du står der, og så har du fortsatt armene igjen, for det er fortsatt litt kaldt. Okay. Og så står du der. Og, jeg skjønner, sånn. I like where your head's at. Så du kan på en måte, du er så godt som nedi, mm. men vi må all in. Du må dukke under. Du må hove med onda. Mm. Og så må du prøve å ikke drukne fordi du er Sonic. Men du må all in, og da... har jeg et par ting som jeg vil. Ok. På et eller annet tidspunkt må vi sprenge månen. Ja, du skal helt dit, ja. Vi må sprenge månen. Ja, og så kan resten av filmene som kommer senere, de må rettferdiggjøre det med at nei, månen er bare vent andre vei. Ja. Jeg har lyst til at de skal sprenge månen. Jeg har det. Mm. Jeg vil så inderlig. Jeg tror ikke de kom til å på en måte bare rippe hele storylinen for Sonic Adventure 2. Selv om veldig mye fra Sonic 1, 2 og 3 er med i film nummer 2, så er det på en måte ikke nødvendigvis hele storyen. Men der er det ikke så mye story å ta av. Men det kommer jo til å være Shadow is evil, og han skal bli god. Han også. Ja, må det. Blir det Maria? Ja, for det er spørsmålet. For da må de drepe en liten jente på film. og spørsmålet, men hun har liksom dødd for 50 år siden, så da går det greit, på en måte. Ja, sånn, ja. Men jeg vil ikke at det skal bli et sånn kjærlighetsforhold-ting. Nei, jeg håper ikke det er noe romance med Maria, nei. Nei, for jeg håper ikke at de går så Sonic Deep, for da på en måte, vi trenger ikke gå Sonic 06 Deep.
Nej, för då drunknar du. Ja. Ja. Då drunknar du. Du måste komma där. Du måste kunna komma där upp igen. Ja. Hvis Maria är lite mer en sån lillesyster. Ja. Så funkar det. Mm. Kanske. Alltså det är vanskligt. Alltså det är bara att Shadow the Hedgehog ska vara på en film. Ja. Bara det är liksom egentligen allt jag har lust på. Ja, det är ju akkurat då så då prövar liksom synsa på vad historien kan det vara för jag klarar inte att gå andra platser än Sonic Adventure 2. Nej. Och då vill jag bara att de ska springa månen. Hvis Idris Elba är Knuckles, vem är Shadow the Hedgehog? Vem är Shadow the Hedgehog? Jag har ett förslag. Ja. Keanu Reeves. Ja, för jag har också tänkt på Keanu Reeves. Ja. Det hade varit dritbra. Det är jättegøy. Ja. Han hör så lite Keanu Reeves ut. Mm. Med lite den där den viskestemmen som Keanu Reeves också har. Ja. Lite den där torturerade själen som Shadow är. Och så frågeställningen, kommer de till att ge Shadow edgy nog? Ja, det är ju frågeställningen då. Kommer Shadow the Hedgehog att plocka upp en pistol I løpet av filmen? Ja, det är frågeställningen. Blir det aliens? Blir det aliens? Ja. Kommer Black Doom så du kom? Åh, Black Doom! Black Doom. Åh, en karakter. Kanske tipper de hopper over den delen av historien? Jeg tror det. Jeg tror nok de kommer til å ta og lage sin egen historie. Ja, det gjør nok det. Jeg tror men med, egentlig da. Men inspirert av Adventure 2. Ja. Det de på en måte gjør her da, det å hoppe over en del spill for å komme fortest mulig til Shadow. Mm. Og det var derfor jeg ikke forventet å se Shadow enda. Nei, for hva forventet du at skulle skje mellom her? Nei, jeg trodde vi kom til å få en tredje film. Med Metal Sonic. Ja, du har både Metal Sonic og Chaos, ja. Ja, så Chaos på en måte litt kjedelig, for det bare en sånn her monster-ting. Blob. En blob som ikke snakker og sånn. Men jeg tror det riktig valg, da. Selv om jeg tror en Metal Sonic-film hadde vært kult, så tror jeg det blir litt for mange rivaler etter hvert. Hvis de først nå kjører Knuckles, og så Metal Sonic, og så Shadow, så blir det på en måte den samme historien 3 ganger. Ja. Så jeg tror det smart å gå rett til Shadow. Og så tror jeg Shadow mer brukt. Mm. Så det en mer kjent og kjær karakter. Jeg vet ikke hvor mye Metal Sonic med I Sonic Boom-tv-serien og sånt. Jeg tror han med. Ja. Jeg ikke helt sikker. Men han hadde en ganske stor rolle I den første Sonic-filmen. Den animerte tegnfilmen liksom, ja, fra gamle dager. Mm. Og så var han jo the main bad guy I Sonic CD. Ja. He's kind of a big deal. Men så finns det sånn 3 forskjellige Metal Sonics, så det litt komplisert. Mm. Tror du det Robotnik som nå kommer til å gå og hente Shadow? Eller blir han hentet ut på grunn av andre ting? Jeg tipper. Det derfor Robotnik borte. Ja. Fordi han trenger Shadow for å stoppe Sonic. Mm. Og da begynner hele den greia med at Gunn tror at det Sonic som slem. Ja, fordi at jeg skulle til å spørre, tror du vi får et tidspunkt der Sonic blir fengslet? Fordi trejefilmen må jo, altså på et eller annet tidspunkt I trejefilmen, så Sonic nødt til å stå på skateboard gjennom en by. Ja, og hvis de har lyst til å gå all in, som jeg mener de burde, Crush 40. Kan ikke de bare hente en Crush 40? Kan de ikke bare få Crush 40 til å spille inn den sangen på nytt? Det blir sikkert... Det var ikke Crush 40 som hadde den originalt, da. Jo, Escape from the City, var det? Nei, City Escape var ikke... Jo, men det er ikke han samme vokalisten. Det ikke det? Nei. Escape from the City... Ikke Follow My Rainbow? Ikke han... Nei. Da vokalisten I TNT. Det visste jeg ikke. Ja. Jo, dette helt sikkert. Så det ikke Live and Learn? Det ikke Live and Learn, men de må få Live and Learn. Ja. Escape from the City, Ted Poli og Tony Harnell. Dette her faktisk ikke Crush 40, nemlig. Det fortsatt samme fyren som har laget da. Okay. Så det Senua Jun. Og bandet tror jeg egentlig Crush... Jeg tror det Crush 40 som spiller musikken. Men det ikke vokalisten I Crush 40 som synger. Okay. For han heter... Johnny Giulli. Nå driver jeg og googler det samtidig, det jeg god på. Mm. Ja da. Han som heter egentlig Giovanni Giuseppe Battista Giulli. Oi, det var han. Men Escape from the City performed by Ted Poli and Tony Harnell. Og Tony Harnell da frontman for heavy metal band TNT. Og det han som også synger I It Doesn't Matter. Ikke det heller Crush 40? Nei. You're blowing my mind, Frida. Ja, dette her helt tullete. Ha.
Det är skrevet fortsatt av samma komponist, Sunoe Jun, Jun Sunoe, som har mycket av Sonic-musiken. Mm. Men det är rätt och slett inte Crush 40-vokalisten som synger i It Doesn't Matter och Cityscape. I see. Sonic Adventure-musik kan jag. Ja, det ingen ska ta det på det, altså. Nej, jag har signerat album. Mm. Fy fader, det är lite misunnelig. Jag är lite misunnelig. Ja, det var väldigt gøy å ha den. Crush 40 kan du fortsatt spela utan problem. Då borde du göra. Men okej, okay. Vad om på den sista, alltså the final confrontation in space? Yes. Hvor du har Super Sonic och Super Shadow. Men må till space, då är jag enig. Ja, vi må till space. Ja. Mm. Och Super Sonic och Super Shadow. Ja. Kanske till och med The Bio Lizard bara för att ta den helt ut. Jag är väldigt glad hvis vi kan få en liten sån där flygande Bio Lizard som bara är där. Ja. Som bara är en planet liksom. Ja. Att akkurat det de blir till blir supers. Så må vi få in og så liksom det må ikke være mer, det kan gjerne være mer men i hvert fall det må vi ha for jeg er helt enig City Escape er en nødvendighet men jeg tror jeg setter Live and Learn hakket over ja. Jeg har notert et spørsmål til Oi, ja. Som jeg har lyst til å stille deg for nå har vi fått Sonic vi har fått Tails Vi har fått Knuckles, og vi skal få Shadow. Ja. Hvordan ville du løst Amy og Rouge? ja! Åh, ok. Fordi nå har vi jo etablert at karakterer kommer... Altså, Sonic kommer jo fra en planet. Knuckles kommer fra Echidna-planeten. Men ikke det samme planeten? Jo. Jeg ikke helt sikker. Jeg ikke helt sikker om de samme planet. Ikke jeg heller, men det i hvert fall en close related. Mm. Tails er fra en plass. Ja, det fra en helt annen planet, da. Ja. Jeg tror ikke Amy Rose er teknisk kapabel nok til å komme seg til jorden. Nei, det et godt poeng. Ja. Ellers så må de må gjøre det som Sonic Boom gjorde. Ja. Som var kanskje det eneste bra Sonic Boom spillet gjorde. Det var å forandre hele Amy. Ok, hva gjør Sonic Boom med Amy? Hun blir litt mer kul. Ja. Amy i spillet er jo bare en sånn der joke. Ja. En sånn der, så forelsker jeg Sonic, oh my god, og så gjør hun ingenting, og er liksom bare kjip. Ja, hun bare fer rundt bare, have no fear, Amy Rose is here, og det er på en måte det hun gjør. Det er på en måte masse confidence, og null ferdigheter i noen ting, og veldig forelsker jeg Sonic, og det er hele karakteren hennes. Ja. Men i Sonic Boom så er hun litt mer sånn, jeg tror hun er litt mer sånn der ninja badass type. Okay. Det er ikke sikkert du nødvendigvis trenger å gjøre det. Men i hvert fall gir hun en hvilken som helst annen personlighet. Ja, altså, jeg tror kanskje ikke de går så langt. Nei. Jeg tror ikke Amy og Rouge vil dukke opp. Nei, fordi hvordan skal du gjøre Rouge? ja. Det blir jo på en måte plutselig en furry-film med en gang. For da må du må ha bat tits. Du må ha bat tits. Du må da. Mm. Har Amy... Nei. Da er ikke noe jeg skal google. Nei, ikke gjør det. Nei. ikke dere som hører på heller. Ikke google noe kroppsdeler og Sonic-figurer. Nei. Jeg skal bare google Amy Rose. Det er nok, vet du. Hun har ikke definert puppe. Nei. Noen tegninger har puppe, men ikke mer enn på en måte... Nei. Nei. Men Rouge har da... Rouge har veldig definerte pupper. Og kløft. Og kløft. Og det der rare kostymet som dukker opp i Sonic Randomizeren. Ja, det der Dominatrix-kostymet. Ja, som var canon. Var det da vi fant ut? Ja, kunne du få det i multiplayeren eller sånn? Ja, kanskje det var da. Det er, for det er mer, ja. Mer enn jeg visste de drømmer. Ja, nei, samme her. Ok. Ja? Hvis de på en måte... De gjør Rouge... Men et helt annet kostyme, ikke liksom emphasizer noe kløft i det hele tatt, så kan det kanskje funke. Hun er liksom bare en sånn agent, på en måte. Ja. Som bare er liksom tøff. Kanskje det går. For jeg tror de må nedskalere. Jeg tror ikke, holdt på å si, hvermanns publikum er klar for en sexy anthropomorphic bat. Nei, da er film sånn 5, tror jeg. Ja, kanskje. Det er liksom, du må opp i sånn film 7-8. ja. Da har du liksom varmet opp verden. Til en da sexy rush. Den, og den krokodillen. Ja, Hector the Crocodile.
Ja, og så filmen etterpå da kommer Big the Cat. Ja, og Big the Cat må jo dukke opp i filmen vår tre. Ja. Bare sånn liten cameo. Ja, for hvis han skal dukke opp, så må han ha en cameo, tenker jeg. Ja, bare sånn liten sånn Froggy. Mm. Det gøy. Rouge the Bat shower scene i film nummer 7. Ja. Jeg tror de vil passe på å ikke på en måte kaste på all for mange sånne karakterer på en gang nå i neste film. Jeg tror de vil holde seg hovedsakelig til Shadow. Ja, det nok lurt å begrense det. Men jeg tror de har... Jeg tipper de nå tenker at vi må få inn en av damene. Så det er derfor, ja, det er derfor jeg spør om Amy og Rouge. Ja. Fordi det er bare boys. Men det er ikke så mange, det er ikke så mange velskrevne kvinnelige figurer i Sonic. Nei, da er sant. Jeg tror nå, hvis de først skal få inn en kvinnelig karakter, så tror jeg kanskje de går for Amy. Nei, ja. Vet du hva? Da blir det for heavy på Heroes jo. Åja, ja. Ja, for de trenger kanskje flere bad guys. Mm. Kan det, når vi får Rouge, altså. Kan det, da blir Rouge. Tenk om. Det er jeg dritspent på. Oh. Jeg håper ikke de prøver å gjøre heit. Nei, og så håper jeg ikke de prøver å gjøre et eller annet mellom liksom Rouge og hvem som helst av de andre karakterene. Ikke Knuckles engang? Jo, jeg hadde nesten gløtt av. da er jo det mest tense romantic relationship som er i hele serien. Det blikket på slutten av Adventure 2. Det er nesten Nala, altså. Ja, det da. Det er faktisk, der er det chemistry. Det er Rouge som kom til å få Knuckles ut av det harde kjellet sitt. Ja. Og hun er en litt sånn der, litt sånn som Catwoman i den nyeste Batman-filmen. Hun er den karakteren. Ja. Men hvem skal være Rouge? Oi. Her er jeg åpen for forslag. Ja, jeg har ikke så mange. Kate Beckinsale. Kate Beckinsale. Kate Beckinsale kan være Rouge. Eller Halle Berry. Ja. Ja, for Halle Berry er jo definitivt et alternativ her. Du kan få den dårligste Catwoman til å være Rouge. Åh, nei, det er definitivt... Jeg tror... Da blir det så for veldig spennende. Men jeg tror jeg har fallet tilbake nå på at jeg tror voice actoren til Shadow kom til å ha veldig mye å si for den filmen her. Ja, det er nok sant. Kom igjen, Keanu Reeves. Ja. Eller Tom Hiddleston, kanskje? Ja, ja. Og det er jo bare å se på liksom Batman-filmer through the ages, så får du jo liksom Shadow the Hedgehog. Ja, det er jo mange muligheter der, altså. Liksom Robert Pattinson som Shadow. Ja, men det kan funke. Mm-hmm. Robert Pattinson som en edgy Shadow. Eller Christian Bale. Eller Christian Bale. Tror du han noen gang hadde takket ja til roller som Shadow the Hedgehog? Jeg vet ikke hvordan det har gått med han i pandemien og sånn. Kanskje han, ja, sant. Kanskje han trenger penger. Ja. Mm. Men se for deg liksom den scenen hvor Rouge the Bat bare avslår at hun har jobbet for Joe Biden all along. Vi kommer til å gi den Oscar. Ja. Nei, jeg er virkelig spent på hvor de tar dette her. Og det som er spennende er jo at hvem spiller Robotnik? Ja, fordi jeg vet ikke om Jim Carrey har signert for en film til. Nei, og han har jo snakket om at dette her var siste filmen hans. Ja, men han må jo fortsette å være Robotnik. Ja, for han sa vel et eller annet om at hvis det er rett av manus å komme, så kan han måtte vurdere det. Og jeg håper jo at Sonic 3 ja. Er den filmen. Det er inspirasjonen han trenger for å get out of retirement. Yes! Men yes. Det er litt sånn, hvis... For jeg er litt redd for hva som kommer til å skje hvis ikke det er han. For da har du to valg. Du får inn en ny skuespiller som enten kan prøve å gjøre sin helt egne ting og må da gjøre det hele hjertet, hvis ikke så vil det ikke gå. Eller så blir det en sånn etterligning av Jim Carrey sin Robotnik. Ja. Og da vet jeg ikke om det vil funke. Det kan hende. De går for en sånn der, for å overleve Sonic 2, så måtte Robotnik bytte kropp. Og da får du en litt mer sånn Eggman-kropp. Mm. At de kanskje gjør det. Ja. At han robotifiserer seg selv på en måte litt. Mm. Og blir litt mer Eggman-look. Men hva alternativ har vi da for en annen Eggman? Altså, jeg hadde jo ikke tro på Jim Carrey. Nei, men han slo til også. Han gjorde det. Han hadde i hvert fall en take. Han hadde en take. Og jeg... Dem andre kan ha en take. Nå skal jo Bruce Willis gi seg. Ja.
Han kunne også vært en fin Robotnik. Nei, jeg tror han hadde vært for seriøs, altså. Ja, kanskje. Jeg tenker mest sånn utseendemessig. Hvis du putter en bak på den, så kunne den sett litt sånn Robotnik ut. Ja, for du trenger å ha en lekenhet når du skal være Robotnik. Du må være litt gal. Ja, det et godt poeng. Ja. Hvem det som sånn gjerne? Tenk om Stone blir den nye Robotnik. Tenk om han tar over. Det har du nok. Robotnik har vel nesten kun blitt omtalt som Robotnik I disse filmene, sant? De har vel kalt den Eggman som kallenavn? Ja, de kalte han Eggman en gang som kallenavn I andre filmen. Mm. Da han ble Big Boy. Ja. Da synes jeg det var gøy at de faktisk gjorde det. Men jeg bare lurer på om jeg faktisk måtte få neste da blir Eggman. Og tenk om plottwisten Jim Carrey var Gerald Robotnik. Og så har han et barnebarn som blir den andre Robotnik. Mhm. Fy fader. Ja, for da jo også en mulighet. Han litt for ung til at... Nei, han jo ikke det, vet du. Jim Carrey jo 60 år. Ja, men hvis dette var 50 år siden, så lagde han Shadow da han var 10. Ja. Kanskje han snublet over liksom, ruinene der hvor Shadow var da han var 10 år. Ja, så Anakin var ikke gammel da han lagde sine... Nei, sant? Kanskje han har litt sånn... Og kanskje vi får liksom Sonic Episode 1, The Shadow Menace. Ja, fordi at jeg... ja, fordi at jeg ser her nå... Shadow Origin Story, the series. Mhm. Mhm. Etter Knuckles. Jeg tenk. Ja, altså etter... Det er en post-credits etter Knuckles-serien. Mhm. The Book of Shadow. Ja. de må jo bare fortsette, for de skal lage The Cinematic Universe, sant? Ja, de har snakket om det. De har det. Og nå er ikke jeg... Jeg tror det litt fordi at jeg ikke har like mye forhold til Sonic 2. Men jeg tenker sånn, jeg trenger ikke en Tails Origin Story. Nei, den fikk vi på en måte her. Ja. Men jeg trenger en Shadow-series. Ja. Eller en film av Christopher Nolan. Eller en film av Christopher Nolan. En trilogi. The Dark Hedgehog Trilogy. Ja, ja, ja. 1, 2, 3. Første er jo da... Den kan jo bli satt på en måte veldig forskjellig tidspunkt. Ja. Både før og etter Sonic 3. Først så det Shadow Begins. Mm. Og så det The Dark Hedgehog. Mm. Og så den tredje filmen på en måte The Dark Hedgehog Rises. Og det Shadow the Hedgehog, bare filmatisert. Ja. Der går du hardt ut med guns. I da den siste, må vi ut med guns, filmen. Ja. Mm. Yes. A cloaked crusader. A dark hedgehog. Og så kommer titteren opp. Kanskje det. Vi har jo allerede Sonic and the Black Knight. Vi har det. Så kanskje den første bare heter The Black Knight. Ja, kanskje det. The Black Hedgehog Knight. Eller bare The Black Hog. Ok, nå spørsmål videre nå. Mm. Neste film Shadow the Hedgehog YouTube. Yes. Filmen deretter. Ja, for det et spørsmål. Fordi nå har de rushet litt for å få Shadow. Ja. Det ikke så mye mer igjen å ta etter det. Fordi da begynner det å bli dårlig. Da blir det Unleashed da. Ja, da blir det Unleashed, eller så blir det Silver. Silver kan de faktisk gå for. Men jeg vet ikke om folk egentlig liker Silver the Hedgehog. Nei. Nei, og så han har ikke blitt så viktig. Nei, men... Men? Blaze the Cat. Og Blaze? Blaze er populær. Du vil ha en Blaze, ja. Hun populær. Ja, ja. Hun den kuleste av de. Det er ikke så bra konkurranse, men Blaze kulere enn både Amy og Rouge. Ja. Jeg tenker jo, vi må hakke videre. Ok. Vi må til Infinite. Infinite, ja. Infinite. Der har du noe. Infinite kan jo revive alle de tidligere bad guys'a. Mm-hmm. Men de har blitt snille da. Så da blir det på en måte Endgame, sant? Ja, Avengers Endgame Sonic Infinite, ja. Ja. Nei, Sonic Forces. Hvem skal da være the original character? Oi. Ja, da et godt spørsmål. Før du går inn I kinosalen, så designer du en figur som med I filmen. Yes. Aldri blitt gjort før. Nei. En grunn til at det aldri blitt gjort før. Ingen har tenkt på det. Nei. Nei, men da har vi egentlig vært gjennom alt jeg hadde på min liste. Jeg tror vi har vært gjennom alt det viktige. Jeg tror det. Jeg må si, for å oppsummere den film nummer to. Mm. Den så mye mer enn jeg kunne drømt om. Det noe med det. Fordi vi eksisterer I en verden som har et Sonic Cinematic Universe. Hvor sykt ikke det? Og det Sonic the Hedgehog 2 den, hva da den mest tjenende spelfilmen? Ja, I hvert fall en av de. Han hadde flere besøkerne enn den nye Harry Potter-filmen.
Nice. Mm-hmm. Men det for så vidt Fantastic Beasts, altså det kanskje ikke så... Ja, ja. Det trenger vi ikke snakke om. Nei. Det en så utrolig interessant verden å være i. Det det. Ja. Det mange ting som the worst time, men akkurat her så vi det best. Det da. Og så, jeg skjønner på en måte at ikke de turte å gå all in med den første filmen. Mm. Men nå har de vist at det var ikke fordi de ikke ville, det var fordi de ikke turte. Men nå tør de. Og nå vi bare full speed ahead. 100% Sonic Cinematic Universe. Go! Jeg så klar. Jeg kommer til å se hver eneste film og serie i det universet her. Uansett hvor mye det ender opp med å suge. Ja, men fordi det er sånn det er. Det er sånn det har vært å følge spillet i alle år, ikke sant? Ja. At man må få det med seg selv om de er crap. Her vet du, jeg fant her. Mm. The biggest video game movie opening of all time. Ok. Mm-hmm. Nice. Jeg skulle ønske jeg var der på premieren, ass. Og bare sitte i en sal full av gamle Sonic-fans. Ja. Det hadde vært litt magisk. Det var litt av en film å oppleve, og jeg må si, Sonic 3, så må vi ha premierebilletter, og ja. Jeg må til Oslo. Det må du. Mm. Vi må hente deg ja. Til Oslo ja. for å se Sonic 3. Da må vi ha med Svensen, og vi må ha med Nick. Mm. Kanskje vi til og med skal dra med oss Rune. Sånn, Rune du skal bli med, og du skal kose deg. Han skal jo se denne filmen. Han har jo sagt at han skal se Sonic 2 med sonen sin, har han ikke det? Han må jo det. Ja, han må det. Må jo gi sønnen en barndom. Ja, hallo. Så jeg tenker at dette må vi bare gjøre. Ok, definitivt. Hvis vi planlegger det, at vi drar på kino, ser Sonic 3, etterpå setter vi av tid til å lage spoilercasten med en gang. Ja, da må vi gjøre. Eventuelt dagen etterpå, så vi kan gå ut og feire. Eller, ja, det eller, kanskje det. Ja. Feire, eventuelt drikke sorgen vår, fordi at filmen var... Du vet aldri med Sonic. Nei, du gjør ikke det. Det er derfor det er så spennende. Du gjør aldri da. Ja. Det er derfor man blir så gira når det er en kul film. Mm-hmm. For det did it. Men ok, nå tror man kommer da. Nå var det første Sonic-filmen kom. Nei, det var jo 2020 Sonic. Da. Det var 2020. Den var jo nesten sånn Oscar-materiale, for det kom jo ikke noen andre filmer i 2020. Ah. På grunn av pandemi. Det er sant. Så den kom i starten av 2020. Denne her kom i starten av 2022. Ja, 2024. Kan vi håpe 2024? Mm-hmm. April 2024. We'll be there. Håper at du som hører på også vil være der med oss. Kanskje vi skal være på en måte planlegger på en felles visning? Ja. Ja, kanskje den er rent med liksom mange. Ja. Ha! Ellers blir det litt overwhelming, og så må vi bare finne en secret sal å være på. Og så kan... Ja. Eller bare betale en kinosal som vi kan være der alene. Det vi må gjøre er å bare være de første når brettene legges ut. Ja. Og så kjøper vi opp alle. Ja, fordi at jeg vil ikke, jeg kan ikke ha en case der jeg sitter og må holde tilbake igjen følelser. Fordi at jeg må tenke på de andre i salen. Sant. Jeg vil være i en sal der jeg kan rope når Shadow kommer og sier "Jewel containing the ultimate power." I am the ultimate life form. Ja, sant. Så kommer du til å sitte der og yes, you are! Ja! Det blir kanskje litt voldsomt. Jeg innser det. Jeg skal prøve å holde meg litt tilbake. Det er viktig at alle får en god kinoopplevelse. Jeg kan gå med på det. Verden er ikke klar for Rouge the Bat på film. Men kanskje en dag. Kanskje en dag. Kanskje en dag. Ja. Jeg føler at nå må bare neste film også bli dritbra. Og da tenker jeg, tenk hva det åpner opp for videre filmer og spill. Sant. Sonic er jo en pioner her. Nå har du allerede hatt et par som har gjort det veldig bra, altså typ sånn Detective Pikachu. Men det har jo sett på kildematerialet på en veldig ny måte. Ja, fordi spillfilmer har vært litt der hvor superheltfilmer var før. Hvor det var liksom superheltene, men de turte ikke helt å gå full comic book. Før Marvel. Og så gjorde Marvel det, og det funket. Mm. Det er litt det Sonic 2 gjør nå, synes jeg. Ja, jeg er helt enig. At Sonic 2 gikk full spill. Nesten da. Ja. Og det funket. Mm. Det var ganske kult. Så kanskje det ikke denne filmen jeg kan lære de andre, om å liksom bare embrace the roots. Så lenge du går inn helhjertet, og med kjærlighet til kildematerialet, og tør å ikke ta deg selv for seriøst, så kan den komme langt. Med mindre du drager Shadow the Hedgehog-filmen. Da må du være alt for seriøs. Den må være blodalvorlig. Det skal ikke være et smil i den filmen. Nei. Jeg trenger ikke den hvis jeg Shadow the Hedgehog-serie, men jeg må i hvert fall ha en film. Mm. Og så håper jeg på
at det blir enda mindre humans og enda mer Sonic i neste film. Yes. Jeg håper de tør å gå der. Tror du vi får se Maria bli skutt i Sonic 3? Nei, da tror jeg ikke de tør. Nei, i hvert fall ikke. Kanskje vi hører skuddet. Ja. Men ikke noe mer. Eller at du bare får høre om at hun døde. Ja, sånn ja. At ja. Han sier sånn, and Maria, og så stopper han opp. Ja. Og ser lei seg ut. Ja. Og det er det. Mm. Så det er bare implisert. For du kan jo på en måte ikke ha Shadow uten Maria, kan du det? Er ikke hun for viktig for Shadow-karakteren? Jo, hun er jo egentlig da. Ja. For du må ha en motivasjon her. Fordi at hvis motivasjonen bare er Robotnik, du har laget meg, derfor skal jeg gi deg da du sier I'm evil. Så på en måte, da er ikke nok. Nei. Han må ha en grunn til å ta hevn. Sant. Fordi at det er, for Knuckles har jo selvfølgelig han har jo en hevnhistorie han også. Men det handler jo mer om på en måte å get the emerald og restore, beskytte familien og sånt. Shadow er jo kun hevn. Ja, for Shadow skal jo ta ut hele menneskeheten. Ja. Og han må motiveres til det på en eller annen måte. Det krever litt. Det gjør det. Ja. Og så må han på et eller annet tidspunkt si You fake hedgehog. Han må si You fake hedgehog. Mm. Eller That fake hedgehog again of all places. Ja. You're not even good enough to be my fake. Ja. Åh, oh, jo. Ny ting. Okay. Gunn må få seg mechs. Gunn må få mechs. Ja. Og vi må ha den svære lastebilen med motorsager. Ja. Som kjører gjennom byen. Den er alt for store. Ja, vi kan jo faktisk vi kan jo filme det i San Francisco. Ja. For det er jo der det på en måte er satt. Mm. Så det er jo denne filmen der skriver jo seg selv. Dette er ikke et problem i hele tatt. Action set pieces og alt. Ja, sant. Pyramidebase. Det kan vi ha. Mm-hmm. Med en rakett til månen. Og så sant, du har så mange kule scener velger om, sant? Sant, The Desert. Og så har du Metal Harbor. Og så har vi sant, regnskog. Kommer vi til å få, Frida? Rail grinding in space? Ja! Det må jeg ha. Vi vil sende en melding til Hollywood. Mm-hmm. Neste film, skal det være? Var det rail grinding i Sonic 2? Det tror jeg ikke. Nei, da trenger vi. Mm-hmm. Han må få sånne sko. Han må få sånne sko, da, man. Jeg innser at på en måte, da vi sier noe er jo bare Sonic 22, og det er ikke nødvendigvis da jeg vil ha. Nei. Da må jeg bare si. Hvis ikke filmen blir Sonic 22, så blir jeg heller ikke misfornøyd. Nei, så lenge den er liksom in the spirit. In the spirit. Mm. Så det er litt da at jeg trenger ikke at storyen må ikke være den samme. Det hadde bare vært veldig gøy hvis Sonic sto på skateboard på en metallplata ned en by. Det må være litt sånne callbacks, og historien kan være litt whatever. Mm. Men jeg vil ha litt callbacks. Den, rail grinding, space. Yes. Og jeg blir veldig glad hvis jeg springer i morgen. Ja, jeg håper de springer i morgen. Ja. Det er ikke Sonic Adventure 2 hvis ikke de springer i morgen. Nei, det er da. I hvert fall litt. Men sier du at det må ikke være sånn... Spring litt en gang annen. Mm. Truer med å springe i morgen. Ja, det er ikke bra nok. Nei, jeg innser at hvis de først truer med å springe i morgen, så må de springe i morgen. Mm. Det må det. Og så må det være den der rare jenta som ser opp. Ja. Det er en utrolig creepy jenta. De må hente inn igjen de som designet den første Sonic-karakteren. Ja, til å lage jenta. Ja. Det må de gjøre. Nei, jeg tror det viktigste her er egentlig det er å falle på Shadow. Mm. Definitivt. Sant. Og så må det bli mer rapmusikk når Knuckles er i bildet. Ja, den Knuckles-team, ass. Ja. Knuckles er så kul. Er så kul. Ja. Vi må slutte å hype opp denne filmen alt for mye. Nå er det fortsatt... Vi vet ingenting mer enn at det teaser på slutten av filmen, men med så stor suksess som Sonic 2 har fått på kino, så føler jeg at de kanskje gir noe annet enn å fortsette med neste film. Nei, de kan jo ikke det, og de har jo vel bekreftet allerede at den kommer. Ja, jeg tror da. Jeg tror Sonic 3 har blitt greenlight allerede. Ja. Og at de kanskje allerede har begynt å jobbe på. Ja, det håper jeg. Mhm. De kan ikke bare putte Shadow der uten å ha en plan. Nei, de kan ikke det. Nei. Men uansett, så er jeg så takknemlig for at vi lever i en verden, altså. Som vi har fått to kinofilmer med Sonic. Mm. Altså, hadde jeg vært 8 år og hørt det, så hadde jeg begynt å grine. Ja. Det hadde vært en drøm
For, helt... for lille, lille barn meg. Mm-hmm. For lille Carl? Lille Carl. Ja, det hadde mm-hmm. bare gått i taket. Ja. Det, da jeg gikk inn i kinosalen med store forhåpninger, men jeg kunne aldri nesten håpe... Altså, jeg kunne liksom tulla meg på forhånd at filmen blir bra, og Shadow the Hedgehog, lol. Men jeg forventet det ikke. Nei. Jeg forventet ikke at de kunne gi da, og faktisk måtte innfri da, for meg. Nei. Nei, mitt forhold til Sonic liksom i voksen alder har på en måte vært... Jeg var veldig glad i Sonic da jeg var liten. Mm. Jeg er fortsatt glad i Sonic litt sånn av nostalgic reasons. Men uansett om det er bra eller dårlig, så er det alltid gøy. Det er alltid gøy? Det er alltid gøy. Så jeg var forberedt på at den filmen her ikke kom til å bli noe bra, men at det kom til å være underholdende for det. Mm. Men så var den både bra og underholdende, det er helt utrolig. Det er så god kombinasjon. Tenk at det går an. Oh. En live-action Sonic-film, altså. Mm. Jeg håper at dere som hører på podcasten her likte filmen like godt som jeg gjorde. Og hvis du har hørt på podcasten uten å ha sett filmen, så vil jeg faktisk anbefale deg å se den når den blir tilgjengelig. Mm. Jeg vet ikke hvor mye han går på kino lenger, men forhåpentligvis så kommer han snart på en streamingtjeneste ned deg. Filmer kommer jo veldig fort til streaming. Ja, det gjør det. Nå kommer det til Batman. Mm. Og den er nettopp vært på kino, så jeg lover å håpe at den kommer, dukker opp fort. Det er da. Og da lurer jeg nesten på om jeg skal se den på nytt. Ja, jeg skal se den på nytt. Mm. Ha en fellesvisning. Kanskje hvis ikke Svensson og Nick får rota seg til å se den, så inviterer vi dem på Movie Night. Ja, da må vi gjøre. Det gjør vi. Ja. Det må vi. Så nå bare håper jeg at den bare kommer til streaming. Mm. Please. Men det kan jo være at han har ikke vært lenge nok ute i USA. Nei, det kan han jo. Det kan han jo. Mm. Det er noen som påstår at han skal komme til Paramount Plus 45 dager etter release in the US. Men da er ikke bekreftet mer enn en eller annen sånn rar internetsida som sier... Her kommer han, men så ser han at han har ikke kommet enda. Nei, ikke sant? Sånne ferdigskrevne artikler. Ja. Som ikke er fylt inn enda, liksom. Ja. Ja. Nei, vi får bare vente og se. Smøre oss med såkalt tålmodighet. Vi får smøre oss med all tålmodigheten, og håpe at det snart blir han tilgjengelig, så vi kan se på nytt igjen. Mm. Da var det jeg vil sette på pause der da Shadow kom opp på denne greia, og finne ut måte, hva gøy hadde gjort med designet hans. Hvordan kommer Shadow til å se ut? Kommer han til å ha de samme sinte øyebrynene gjennom hele filmen? Mm. Kommer vi til å se Shadow med trist ansiktsuttrykk? Kommer han til å smile på et tidspunkt? Kommer han til å smile? Som ikke bare ondt? Ja. Mm. Jeg fikk en rar tanke i hovedet mitt som var Shadow i den gamle Sonic-versjonen. Mm. Ja, det var ikke fint. Nei. Jeg er veldig glad for at de endret på Sonic. Skal vi ta en runde av det? Jeg tror vi må runde av der. Ja, jeg tror vi må da. Så er det selvfølgelig bare å lage en 5 timer lang spoilercast neste film. Jeg håper bare han blir bra. Ja, vi får håpe det. Men uansett om det blir bra, så kommer det til å bli gøy. Det kommer til å bli gøy. Trøst oss med det. Absolutt. As is always the case with Sonic. Altid. Altid.